Jeg heter Mads Henrik Idland, jobber som prosjektleder i Visjon Bygg. Jeg har 8-10 års erfaring som tømrer, og har jobbet meg opp inn på kontoret. Og nå har jeg 4 års erfaring fra Visjon Bygg som prosjektleder. Så vi ble kontaktet av noen som skulle rehabilitere et stort hus på Storhaug i Stavanger. Og de hadde lest mye og hadde mange tanker rundt produkt som de ville ha i huset. Og det var sånn jeg egentlig ble kjent med trefiberisolasjon fra Hunton. Etter dette så ble jeg jo kjent med egenskapene til denne isolasjonen, og har brukt den i flere prosjekt. Blant annet 3 firemannsboliger som restaurerte, der brukte vi jo denne med tanke på nettopp de egenskapene. Stor varmelagringskapasitet og kan transportere fukten på en god måte. I forbindelse med denne takjobben da, så var vi jo i konkurranse med flere andre firma om å få jobben. Og da hadde jo jeg møte med sameie og forklarte egenskapene til denne typen isolasjon. Og de ble veldig betrygget og veldig sikre på at det var det rette valget. Allerede på den takjobben så har vi fått tilbakemeldinger at det er på det råloftet, at det har blitt en bedre temperatur oppe på det loftet etter vi etterisolerte med 10 cm. Og i tillegg så har jeg jo tilbakemeldinger fra en kunde der vi har isolert på måten som er gjort bak her. Gammelt tømmerhus der vi isolerte med 3-fiberisolasjon på innsida og utsida. Og de har skrevet veldig av inneklimaet. Etter vi begynte å benytte oss av 3-fiberisolasjon, så har tilbakemeldingene fra tømrerne vært at den er veldig grei å jobbe med. Han klør ikke. Og han er også grei å tilpasse i forhold til å kutte. Og med bajonettsag så kapper du han sånn som du vil ha den. Dette er absolutt et produkt som jeg kommer til å anbefale videre med flere anledninger, både nybygg og rehabilitering. Absolutt.